Det er lørdag 22. august. Ifor Williams fylte faktisk 25 år i går, 21. august. I dag er det den store dagen. Vi skal ha jubileumsfest her på Rushøgda med fullt av aktiviteter. Det føles godt at det er dagen jeg kommer. Det er mye forberedelse og organisering for dagen her, så jeg håper alle som kommer får det bra. Jeg tror det blir en vanvittig bra sending her, og mye lyd. I dag så er jeg på 25-årsjubileumet til Ifor Williams. Jeg skal kjøre show i lag med de andre Ifor Williams-ambassadørene. Det blir veldig gøy. Jeg gleder meg til det. Vi har med party-eksosen og skal bråke litt her på Rushøgda, så det blir veldig gøy.